veldig hyggelig å være her I dag. Jeg foreleser og veileder på Universitetet I Bergen. Og når jeg foreleser, det sånn. For nå skal vi følge med. Operasjon nullutslipp og redusere klimautslippet en kunnskapsdugnad uten sidestykke. Og det en dugnad hvor vi enda har tid igjen til å komme med de gode løsningene. I dag så bor vi på en jordklod hvor det vi som påvirker jorden. Jeg geolog og vet at gjennom millioner av år har det vært naturlige klimavariasjoner på jorden. Vulkaner går av, kontinenter flytter på seg, det kan være en El Niño I Stillehavet. Alt dette de normale klimavariasjonene. Men fra 1850 oppover det vi som har satt vår preg på klimautviklingen på jorden. Gjennom å utvikle høyteknologiske samfunn, vi tatt I bruk olje, gass, kull. Vi har forbrent masse fossile, ikke fornybare ressurser, for å bygge opp de samfunn vi har I dag. Og det som vi har sett at vi har endret planeten. Klimaet vårt I endring, og det spesielt I deres levetid. De siste par tiårene vi har sett den største endringen I globalt klima. I løpet av de siste 150 årene har temperaturen på jorden steget 1 grad. Vi bor på en jordklod der vi deler en atmosfære. En atmosfære som bare 18 kilometer tykk, og I denne grunnlaget for alt liv på jorden. Vi kan egentlig se på atmosfæren som et lufthav som vi alle lever I. Og dere som sitter her I dag, og vi puster opp masse CO2, vi kommer til å fylle dette rommet med CO2, som en del av den naturlige karbonsyklusen. Men alle våre fotavtrykk, alt det som vi utfører av energi på jorden, går opp I atmosfæren og setter et fotavtrykk der. Et fotavtrykk som det kommer til å ta tusener av år å fjerne ved hjelp av naturlige karbonsykluser på planeten. I dag tilfører vi mer CO2 mye hurtigere enn det som noen gang tidligere har skjedd I geologisk tid. Hvis det har vært varmere på jorden før, det har vært høyere CO2-nivå, men da har endringene skjedd over millioner av år. Da har økosystemer kunnet tilpasse seg. Planter og dyreliv har kunnet emigrere til andre steder eller utvikle seg naturlig gjennom evolusjon. I dag skjer dette så hurtig at vi ikke vet hvordan jordens økosystemer vil reagere på øket CO2. Noen sier høyt drivhuseffekt vil være positivt, vi kan dyrke mer på planeten. Biologene forteller oss at når plantene tar opp mer CO2, tar de opp mindre næring fra jorden. Det mindre kalorier å fordele på snart 10 milliarder mennesker. En formidabel utfordring. Når vi skal forklare hvor mye og hvor høyt CO2 I atmosfæren I dag, så vi heldige at forskerne begynte I 1958 å måle CO2 I atmosfæren. Og dette en av de mest berømte kurvene vi har innen klimaforskning. Vi kaller den for Keeling-kurven etter Ralph Keeling, som I 1958 begynte å måle CO2 I atmosfæren. Og den gangen var det mange som sa at hvorfor bruker du tid på dette? Hva vitsen? Og han sa, vi trenger et basenivå. Vi trenger å vite I 1958 hva CO2-nivået For det vet, på grunn av Gustav Arrhenius fikk Nobels fredspris I 1907, nettopp på hvor mye CO2-påvirkning må være på planeten, må vi nå følge med på hvordan CO2-påvirkningen utvikler seg. Og jeg har blottet meg selv inn her, den første gule sirkel har født I 1969, inn I en atmosfære, hvor CO2-innholdet var like under 330 ppm, og ppm står for parts per million til deler. I løpet av mitt liv så har CO2 gått til å nå I dag være 404,82. Så høyt har det vært på over 3 millioner år. Sønnen min ble født I 2004, og dere alle født I 2000-tallet. Dere kan blotte dere selv inn her. Han ble født inn I en verden på 380 ppm, med tid på dere født. Og så går dere utviklingen av kurven fremover hvis de fortsetter å slippe ut som I dag. Da kommer det nesten til å leve I en verden hvor innholdet av CO2 I atmosfæren 500 millioner til dere. Barn av dere som kommer til å bo I en atmosfære lik dinosaurer. Og det som utfordringen at vi over 7 milliarder mennesker på jorden, det å bevare atmosfæren og sørge for at vi ikke blir høye farlige klimaendringene, noe av det viktigste vi jobber for fremover. Så geologer så kan jeg si at vi nå I en ny geologisk æra. Velkommen til antroposen, menneskestid. På denne figuren så ser dere alle våre aktiviteter. Vi flyr I de hvite linjene. 100.000 flyavganger hver dag. Båter går og frakter alle dingsene som vi har bruk for å fungere I verden. I grønt alle veisystemene på planeten. Og I rødt I de urbane områdene. 50% av jordens befolkning bor I dag I byer. Byene får 70% av verdens klimagassutslipp.
Det er ikke rart at vi har fokus på å gjøre byene våre smartere. Hvordan vi bor, hvordan vi transporterer oss, den måten vi bruker energi på, et utrolig viktig poeng. Vi må få ned det urbane klimafotavtrykket. Fortsetter vi å slutte ut som i dag, så vi beslutten av dette året på vei mot verdens 4 grader over enn det var i 1850. Vi på vei mot opp 10 milliarder mennesker som skal fordele ressursene på jorden. Og vi på vei mot det som mange biologer kaller den sjette massedød av arter på jorden. Massedød har vi hørt før. Den siste var når dinosaurene døde ut for 65 millioner år tilbake i tid. Nå er det vi som ved hjelp av et større og større fotavtrykk, der vi tar mer økosystemer, bruker mer landjord, matjord, ødelegger grensebetingelsene for jordens økosystemer. Og hvordan ser utslippene våre ut? Jo, det er innen industri, elektrisitet, bygninger og transport vi har de store utslippene. Og her er det mye å hente på å ha en fokus på energiomstilling. Hvordan kan vi endre den måten vi bruker energi på? Hvordan kan vi endre den energien vi benytter på alle disse aktivitetene som i dag setter et formidabelt CO2-utslipp på over 36 millioner tonn CO2? Og ser vi på det globale karbonfototrykket, så det er klart at Norge blir veldig liten. Vi ligger inne her sammen med Norden. De store USA og Kina og India som er de store utslipperne. Men vi, som et høyt utviklet og veldig klimarobust land, har et særskilt ansvar for oss å ta vår del av kuttene, selv om vi er bare litt over 5 millioner mennesker. Skal vi se. Det jeg ønsker å vise dere her er hvordan global oppvarming ser ut. Hvert eneste år så måler vi en gjennomsnittstemperatur på jorden. Den måler vi opp mot det som er normal, som er snittet fra 1951 til 1980. Så det som er blått her, da er det litt kaldere normalt, og det som er rødt er litt varmere normalt. Og etter hvert nå som tiårene løper, så ser dere det at været er annerledes fra år til år. Men klima, det er et gjennomsnitt av vær over 30 år. Og når vi begynner å komme inn mot 70-tallet og 80-tallet, så ser dere at farvene på dette kartet og denne animasjonen endrer seg. Vi er i gang med global oppvarming. Temperaturstigningen på jorden øker. Vi begynner å nærme oss 1 grad Celsius. Dette er deres tid har skjedd innenfor de siste 2 tiårene, det meste av dette. Og her ser vi hvordan den globale oppvarmingen har skjedd. Den største delen av økningen ser vi på den nordlige halvkule, for der ligger det mest kontinenter. Og vi ser også at havområdene har blitt varmet opp. 1 grad oppvarming. Det som er viktig er at vi nå bryter disse utslippskurvene som vi har i dag. Vi har skrevet under på en Parisavtale. Vi er med i klimaforlik med EU. Og hvis vi ser hvordan vi ligger an i 2017, så har CO2-utslippene de siste 2 årene begynt å flate ut. Men den utflatingen skulle skjedd mye raskere hvis vi skal klare å komme ned mot det 2-gradersmålet som er vedtatt politisk. Det som ligger på bordet på Parisavtalen i dag er opp mot 3 grader oppvarming, hvis land gjør som de gjør. Så de har lovet at de skal gjøre. Det som er viktig, det er at vi har enda mer fokus på å få ned fotavtrykkene våre, slik at vi unngår de aller farligste klimaendringene. Vi ser det at går vi opp i disse øverste utslippene, så får vi en verden som vi rett og slett ikke kan leve i. Det er områder på jorden som blir ubeboelige når temperaturen går opp mot 4-5 graders temperaturstigning. Og klimaendringene er ikke noe som skjer i fremtiden. De skjer akkurat nå. Men jeg tror for mange av oss så skjer det så sakte, og det skjer så små endringer at vi ikke registrerer det, og kanskje ikke reflekterer over det. Fordi at det å ikke stå på ski, og ikke ha skikkelig vintre, og ikke ha skøyter hengende på veggen hjemme, det er den nye normalen. Vi tilpasser oss rett og slett et annet klima. Og dere som lever her i dag vet kun om hvordan det er å leve i globalt oppvarmet verden. Jeg som er en sånn 70-tallskamerat, jeg vet at det har vært skikkelig vær og skikkelig vintre. Dere må gå tilbake og kikke i besteforeldrenes fotoalbum for å lov til å se hvordan klimaet var før virkelig vi satt fyr på Kullhaugen. Og det vi ser på klimaendringene, det er store globale ødeleggelser. Og hvorfor har vi fått en endring av vær og klima? Jo, hvis dere kan tenke dere at innenfor denne rammen her, så er alt været på jorden. Og denne rammen, når jeg var liten på 70-tallet, den var ikke så stor som den er nå. Vi har utvidet rammen. Når vi tilfører 1 grad Celsius til atmosfæren, så betyr det at vi tilfører mer energi. Sant? Alle dere som prøver folk, nå dere nikker. Mer energi, både i atmosfæren og i havet og på land. Vi varmer opp planeten. Det betyr at lavtrykkene som dannes blir mye kraftigere. Det betyr at vi fordamper mer fra både landjorden og fra havet.
og den fuktigheten kommer opp i atmosfæren. Og det er akkurat det som har skjedd. 1 grad oppvarming betyr at atmosfæren kan holde på 6% mer vanndamp. 2 grader, 12. 3 grader, 18. Tenk dere en atmosfære som inneholder 20% mer nedbør og fuktighet enn den gjør i dag. Og det er vi i Norge som får mesteparten. For det er sånn at der hvor vi liker å dra på ferie, og varmt og sol, der fordamper det. Og så kommer vi hjem, i hvert fall den byen som jeg kommer fra, og så får vi det midt i fleisen med vestavinden. Og det som skjer er at vi får atmosfæriske elver med regn, som forklarer veldig mye av de klimaødeleggelsene vi har sett i Norge de siste årene. Når regnet treffer akkurat Odda, akkurat Voss, deler på Sørlandet, eller strømmer på noen timer i Oslo sentrum midt i juni, så får vi enorme store ødeleggelser. Fra år 1900 frem til i dag så har nedbøren økt med 18% i Norge. Det har ikke vi. Vi registrerer det litt, men vi tenker kanskje ikke over det. Men hvis jeg sier dere at faktisk skal det regne 15% mer på slutten av dette århundret, så vi skal ha enda mer nedbør, enda mer fuktighet, og temperaturen skal stige i Norge, så dette en utfordring som vi også står midt oppi. Og det vi ser er at stormene av denne kategorien her blir kraftigere. De blir ikke flere, men når de store tropiske orkanene går over vann som er mye varmere, som har mye mer energi, og de kan støvsuge og suge opp i seg vann, så får vi de store ødeleggelsene. Som her i Phoenix i Arizona, hvor vi får nedbør, dette er ikke en atombombesprenging, det er rett og slett bare vann som detter rett ned, 5 centimeter nedbør, i løpet av 2 timer. Og dere kan tenke dere hvordan det så ut der. Så la oss ta en liten tur inn i orkansesongen nå i høst. Dette er fra NASA. I hvitt her så ser dere at det kommer sand fra ørken i Sahara. Det som er hvitt her ute i havet, det er havsalt som virveles opp i atmosfæren. Og her borte så ser dere røyk fra de store skogbrannene i Kalifornien. Vi er midt inne i orkansesongen, og dere ser den fantastiske dynamikken. Orkanene dannes her omtrent 10-15 grader nord for ekvator. Her er Harvey på vei. Harvey bygger seg opp til nesten kategori 4. Kommer inn i Mexico-gulfen, ligger og spinner der en stund, bygger opp kraft, når innover Texas, ligger der over Houston i flere dager, og det dropper ned regn. Flere milliarder koster dette. Irma kommer. Irma, vet vi, bygger seg opp til en stor styrke og raserer Karibien. På denne tiden har de allerede begynt å evakuere Florida, for de var redde for at denne kom til å gå inn over Florida. Jose kommer like etter. Der ryker Richard Branson sitt hus, og så ser vi da hvordan disse orkanene, følg med på hvor de ender. Piskesnertet kommer opp mot oss. De store nedbørsmengdene, så vi slipper ikke unna egentlig effekten av det som skjer her. Og her kommer jammen sånn til Maria. Jose kommer opp langs kysten av USA, og Maria følger på og kommer med en ødeleggelse. Og så skal vi la tiden gå, for i år, eller unnskyld, i fjor, så skjedde det noe som ikke har skjedd før. Nå skal dere følge med på dette området her. Her er det unormalt varmt for årstiden. Og tropiske orkaner når ikke våre breddegrader. Det har jeg alltid sagt til mine studenter. Men i år måtte jeg endre tanken min. For Ophelia ble dannet, bygget seg opp kraftig her i Muskaya-bukten, over mye varmere vær, kom opp mot våre breddegrader og traff Irland. Med en enorm ødeleggelseskraft på en kategori som er over 3. Dette er utfordringene vi står overfor. Nemlig vær på hormoner for fremtiden. Og det vi ser er også flomstyrken og ødeleggelsene her i Norge. Med store ødeleggelser av infrastruktur. Store rasfare. Hvor skal du putte barna dine trygt på skoleveien for fremtiden? Og samtidig så smelter jordens isbreer, de store isdekkene, og bidrar til stigende havnivå. Dette truer infrastrukturen vår langs kysten. Det truer det som vi har investert store mengder penger i. Og så er det slik at klimaendringene treffer ulikt hvor de bor i verden. Hvor det er vått, blir det våtere. Og hvor det er tørt og varmt, blir det tørrere. Og vi ser på de store kontinentene at temperaturrekordene faller. Temperaturer over 50 grader. 54 og 56 er ikke uvanlig sommersid lenger i India, Bangladesh, Pakistan, Iran og Irak. Med det utfall at mange mennesker dør. Og hva med fremtidige hetebølger? Har du tilgang på teknologi og kan bare skru på aircondition? Eller bor du i regioner hvor du ikke har tilgang på energi, slik at du kan risikere at du dør i en hetebølge? Og de store hetebølgene og oppvarming av kontinentene fører også til at vi produserer mindre mat. Dette er fra USA under en stor hetebølge som de hadde i 2012. Og det som skjedde der var at halvparten av mais, hvete og soybønnehøsten tørket ut. Da
da økte matvareprisene nesten 20% internasjonalt, og den arabiske våren kom i gang. Geopolitisk er tilgangen på mat og vann det som er mest kritisk, og det kan også være en kilde til konflikt i fremtiden. Og vann og jordens elver ikke noe havet lenger. Ikke bare på grunn av at det varmere, men også på grunn av at vi ikke ser på vann som en ressurs som vi må ta vare på, og ikke bare skusle med. Stigende temperatur fører også til økt skogbrannfare, noe som påvirker også hvor vi kan bo, og i det hele tatt også hva vi kan dyrke. Og så kan vi spørre oss selv, er vi klimarobust? Tåler vi 1 grad til? Og det som er unikt for Norge er at vi er et veldig klimarobust land. Og det som vi må ha fokus på er å få en grønn, rask dreining på fotavtrykket vårt. En endring av hvordan vi bruker energi. Vi må hurtig gå mot et utslippsfri samfunn. Som jeg sa innledningsvis, vi har skrevet under på klimaavtalen, så sier at Norge skal kutte 40% av våre klimaavtrykk innen 2030. Karbonbudsjettet som vi har, tilsier det at det kommer veldig stor an på om vi når 2-gradersmålet, eller om vi klarer å holde oss under 2 grader. 1,5 grader når vi om under 10 år. Og 2 grader ligger vi allerede godt an til å nå. Men så kommer kollegaen av meg sier at 2,7-3 grader er tross alt bedre enn 5. Men da må vi også være klar over at høye temperaturøkninger og den endringen av klimaet som da skjer, vil medføre store investeringer i tilpasning. Vi ser at CO2-økningen globalt har vært rask. 2016, 36,2 tonn. 2017 økte det litt, 36,8. Det betyr også at dekarboneringen må gå hurtig. Dette hakker vi liksom 30 år til å nå. Dette må vi gjøre veldig hurtig. Og vi ser heldigvis tegn innen energisektoren. Dette er utslipp fra strømproduksjon. Det ser ut som at dette nå begynner å flate ut. Etter hvert så fornybare energikilder tas i bruk. Britenes kullforbruk stuper. Fra 270 millioner tonn som de hadde på rundt 1914, er de nå nede på 18 millioner tonn. Britene har tatt et enormt grep med å fase ut kull og fase inn fornybare ressurser. Og en av hovedårsaken til dette er deres satsning på havvind, og dette er en vindpark som ble åpnet like før jul, Dungeon Windpark, som da gir 410 000 husstander i England energi. Og det er Statoil som har bygget denne parken. Og Statkraft, selvfølgelig. Statoil og Statkraft. Og i dag så skjer dette, og dette synes jeg er litt gøy, for det skjer like sør for meg. Det er at det nå bygger store overføringskabler fra de store energireservene som vi har på Vestlandet, med regn, som er magasinert, som da kan overføres til England. Og på denne måten her, hvis vi overfører 1 terawatt til England, så kan vi fase ut 1 million tonn med CO2-utslipp hvis det er kull vi faser ut. Hvis vi faser ut gass, så kan vi faktisk redusere 400 000 tonn. Så dette er det en unik forretningsmulighet der vi kobler oss på et grønt batteri, der du har vind i Nordsjøen og fornybar hydro i Norge, vannkraft. Og det er klart at på sikt så kan ikke dette erstatte så mye av inntektene vi har fra olje og gass i dag, men likevel så kan vi bygge opp deler av oljefondet inn et fornybart fond også. Dette er en kjempeviktig fremtidsløsning. Og det som er interessant er at når vi legger disse kablene, så bruker vi den teknologien og kunnskapen som vi har bygget opp siden tidlig på 70-tallet i oljebransjen. Dette kan vi. Dette vet vi hvordan vi gjør i Norge. Og vi ser på en global skala at både vind og solkraft vokser. Og de vokser mest med hens i forhold til de fossile energiene. Det er positive trender. Og da har jeg lyst til å dra en liten historie om det fra DNV GL har bygget nytt bygg i Bergen, og bygger dette da kun med solceller på taket for oppvarming og belysning. Og det gjør det i en by hvor det regner over 3 meter i året. Tenk på det, i Oslo så regner det 800 centimeter. Og i en by hvor det regner da 267 dager i året. Så de sier, går det med sol i Bergen, så går det alle steder. Jeg synes det er en god historie. Haukeland Universitetssykehus, et enormt byggkompleks, skal redusere sitt fotavtrykk. Det gjør det med å ha grønne tak, men det gjør det også med å bytte ut alle vinduene sine, hvor de bruker da gjennomsiktige solceller som integreres i vindusglassene. Dette er utrolig spennende teknologi som tas i bruk i dag. Og min arbeidsplass ved Universitetet i Bergen, vi faset ut all olje, og så koblet vi oss på Golfstrømmen. Vi er jo tross alt så heldige langs kysten i Norge at vi har vårt eget fjernvarmesystem. Det har gått der i 10 000 år, og det skal fortsette å gå det.
Og vi kan bare gå ut og høste varmepumpeteknologi og bruke dette til å varme opp byggene våre. Vi kuttet ut 90% av CO2-utslippene våre på ett år, og fikk lov til å bli et miljøfyrtårn. Løsningene finnes i dag. Men vi ser at utfordringene ligger på de store utslippene på Kina, EU-landene og USA, og India, Japan, Iran og Russland ligger da på de neste plassene. Hvordan skal vi få redusert utslipp fra bygg? Vi må tenke mye smartere når vi bygger og når vi rehabiliterer. Og dette, synes jeg, begynner å bli spennende. Dette synes jeg kunne tenke meg å bo hvis jeg bodde i en storby. Dette er Bosco Verticale, altså den vertikale tårnet, som i dag står i Milano. Ta turen ned der. Masse gøy å kikke på i Milano, men også kikke på disse tårnene, som er en positiv klimaløsning for å få ned fotavtrykket i de store urbane områdene. Og akkurat denne arkitektgruppen her er nå engasjert i Kina. Og Kina, vet du, de gjør det i litt større skala. De bygger nå byer for millioner av mennesker som ser ut slik som dette. Der byene gir energi tilbake. De produserer energi, og man kan dyrke og leve. Og i tillegg så er man da faktisk med på å ta CO2 ut av atmosfæren. Dette er fremtiden. Så det vi ser gjennom fra 1998 og frem her til 2016 er at fornybar og gass tar over. Og det mest positive er å se den nedgangen som har vært i kull, som vi ser her i mørkeblått. Gass kan være viktig i en overgangsfase, men gass har også et ganske stort CO2-fotavtrykk. Så i en overgangsfase, for eksempel for England, så er det viktig å ha et fokus på å fase kullet helt ut og gjøre det med gass og fornybart. Men det er fornybar som skal komme inn og ta over her. Det er viktig at vi endrer sammensetningen på disse søylene. Og hva skal vi gjøre da med transport og få reduksjon der? Det er det største problemet, spesielt i Kina og i India. Alle har lyst på bil, alle har lyst til å fise sted et sted. Det er en del av fremtiden. Dette har de sett på film. Slik skal de ha det. Alle skal ha en bil. Og det vi ser er at transportutslippene har økt formidabelt fra 1990 og frem til i dag. Men har de nådd toppen? Det er det store spørsmålet. Og da må vi se på hva er det folk kjøper i dag når de skal transportere. Hva er det kineserne investerer i biler? Hvis vi ser her i Norge, så har det vært en formidabel økning i elbiler. Det har vi selvfølgelig gjennom positive insentiver. Ikke bompenger, ikke parkering og fykaste i bussfeltet. Mange positive ting man har en elbil. Men i en by som Bergen, og dere har også et giftlokk her i Oslo til tider, så er det også utrolig viktig effekt på det lokale miljøet å gå over fra diesel og bensin til el. Elbiler, 136 000 elbiler solgt i Norge i 2017. Men hvis vi går og ser globalt, så begynner det å bli interessant. Der er det opp til 500 000 elbiler som er solgt i 2016. Og 257 000 av disse er solgt i Kina. Og Kina kommer seg en kule på elektrifisering av transport. Og vi ser utrolig mange spennende løsninger som tas i bruk nå. Tesla begynner å produsere nå lastebiler. Og det som er interessant med Tesla, det er ikke det at jeg tror ikke at alle kommer til å kjøre en Tesla i fremtiden. Men Tesla er den som er disruptiv. Tesla er den som setter i gang en prosess som gjør at de andre må følge etter. Og det gjør de. Og derfor står Erna her og smiler foran Asko, så er det Norges første elektriske distribusjonsbusser. Vi ser ladestasjoner der, så ingen skulle tro noen kunne bo. Er det nå ladestasjoner? Vi kan stort sett kjøre over hele Norge og plugg and go, mens vi nyter en lefse eller en brårull. Alt ettersom. Elsykkel tror dere kanskje? Nei, hydrogensykler. Fordi at nå begynner vi også å bygge hydrogenstasjoner. Og dette skjer så hurtig. Når jeg kjøpte elbil, så var jeg sånn skikkelig mystisk. Kjørte rundt i en sånn liten buddy. Jeg vet ikke om dere ikke engang sett en buddy. Det ser ut som en blikkboks på hjul. Og hva gjør vi i dag? Altså, elbilene er det som vi nyter å kjøre rundt i. Og vi er som kommer fra Vest, må også få lov til å skryte av at det skjer utrolig masse med transport på land. Vet dere hva vi kaller fergene på Vestlandet nå? Det blå kollektivfeltet. Ja, det er ganske litt sånn, det blå kollektivfeltet. Vi skal elektrifisere alle fergene i Norge. Det gjør et enormt hugg i våre transportutslipp. Vi skal også sørge for at all transport som går til øyene, over fjorder og lokalt, med disse snøggbåtene som vi har i dag, skal elektrifiseres. Og det er så spennende at vi er teknologiledere på dette. Når Hordaland fylkeskommune sa at vi skal ha en elektrisk ferge over Sognefjorden, make it happen, så satte det i gang en enorm innovasjon. Det ble utviklet masse patenter. Ikke bare en elferge med sånne spennende magneter som festet fergen når den kom i land,
Og de avanserte vakuumtoaletter. Masse innovasjon. Og det akkurat det som skjer når vi setter i gang og setter kjøpekraften bak anbudene våre. Hvor er det vi skal dreie anbudene? Jo, vi skal si vi skal ha utslippsfrie bygg. Vi skal ha utslippsfrie ferger. Vi skal ha utslippsfrie havner. Da kommer bransjen etter. Innovasjonen kommer etter, og utviklingen kommer etter. Dette skjer hurtig. Klimautfordringene er at vi må unngå det som er uhåndterlig. Vi må unngå de farlige klimaendringene. For å oppnå det, må vi få en utslippsreduksjon. Vi må også klare å håndtere det som er uunngåelig. Klimaendringene skjer. De vil fortsette å skje i Norge. Vi må ta hensyn til mer nedbør, annerledes sesonger, og hva kan vi dyrke, og hvor er det trygt å bo i Norge. Vi må tilpasse oss for å skape mer robuste og bærekraftige samfunn. Det er viktig at vi unngår det som er en klimarelatert risiko, og derfor må vi ha fokus på det å redusere utslipp og tilpasse oss. Og vi ser det at det er mange tiltak vi kan gjøre for å tilpasse oss. Vi kan ha grønne tak for å ta unna nedbøren, vi kan ha regnbedd som tar over vannet, og vi kan også sikre elvene våre ved å plastre dem på en god måte, slik at når flommen kommer, så tar de ikke med seg hele dalen ut i fjorden. Vi kan redusere hvordan vi varmer opp husene våre, hva vi spiser, hvordan vi transporterer. I det hele tatt så er det veldig mye som går på livsstilen vår. Og det er da vi må tenke fremover. Hvordan er det vi ønsker å leve? Hvilke valg er det vi ønsker å være med på? Og utslippene våre, hva vi spiser og hva vi kjøper, betyr enormt mye. Følg noen ganger varestrømmen til at det blir en duppedings som du putter i plastposen din og drar hjem. Hvor kommer det fra? Er vi klimarobust? Absolutt. Vi er det mest klimarobuste land i verden. Derfor har vi en særskilt rolle å spille i det store transformasjonen som skjer nå. Midt i det grønne skiftet er det vi som er ansvarlig. Dette har vært en visjon en gang. Dette er min hjemby. På 80-tallet var det en visjon at hovedveien mellom Trondheim og Kristiansand skulle gå midt gjennom byen. Jeg trodde denne type visjoner vi må ha for fremtiden. Hvordan er det vi vil leve, og hvordan er det vi vil bo? Klimaendringene står vi midt oppi nå. Og dere som sitter her i salen er en del av fremtiden. Dere er fremtidens ledere. Og jeg som foreleser og veileder ser hvor mine studenter jobber. De jobber i Statkraft, Jernbaneverket, de jobber i energiselskaper, de jobber i oljeselskaper. Og det vi ser etter og prøver å få til, det er at utdanningen for fremtiden blir mer tverrfaglig. Den blir mer bærekraftig. Slik at dere som kommer ut, får med dere en kunnskap som gjør at dere kan bidra til løsninger. Og det er absolutt det viktigste vi har. Jeg tror at for å løse klimakrisen og for å få en energitransformasjon, så må vi ha et formidabelt kunnskapsløft. 2°C-magasinet er et viktig kunnskapsløft. Les det, bruk den kunnskapen, reflekter over det som står der, og sørg for at når kunnskapen teller for fremtiden, så står dere på rett side. For stol på meg, det er den siden som kommer til å tjene penger og være viktig i fremtiden. FNs bærekraftsmål skal vi være med å løse i Norge. Og klima er et av de viktige. Og klima er det målet som faktisk gjør verden bedre. Klimaendringene fører til større forskjeller. Klarer vi å løse dem, reduserer vi forskjellene. Det jeg vil takke de som sitter her i dag, som har vært med på at vi kan få lov til å lage 2°-magasin, og som har vært med på å sponse det slik at alle skoler i Norge kan bestille et gratis skolesett. Og så håper jeg kanskje at jeg ser noen av dere igjen på universitetene i fremtiden. Sats på utdanningen videre. Tusen takk for meg.